verdenspremiere. Ny profesjonell hårteknologi fra Define. Skapt i samarbeid med Elida Paris og norske frisører. Forskjellige hårtyper krever forskjellig pleie. Vibekes fine hårtyper blir fort slitt. Her anbefaler jeg Protein Repair Balsam med proteiner som reparerer håret. Camilla har tørt bruste hår. Derfor bruker jeg Moisture Care Balsam som gir rikelig med fuktighet. Proteiner til meg. Fuktighet til meg. Skreddersydd til din hårtype. Den beste pleieteknologien noensinne fra Define.